Og så har vi bare to spillere igjen, og litt usikker på hva vi har klart å få med oss på streamen etter hvert her, men det har jo vært en ganske interessant runde med Stødd Hilow, som skjedde rett før pausen i sted også. Mannen ved min side, Mikael, ble jo egentlig ganske skadelidende for en Robert Kaggerud som ikke visste hva han spilte. Ja. Jeg tror, altså den siste han, jeg tror jeg har gått like den uansett, så jeg, men det var en artig situasjon da før der, der han spilte opp nier og bare snapkastet til Reis, der jeg, det var veldig rar, det var en rar situasjon. Ja, og bare sånn for å summere dette, dere spilte Stødd Hilow, og Kaggerud var sikker på at dere spilte runden Stødd High. Men han endte opp med å krushe runden, så det var jo litt artig. Noe som egentlig går mot all Stødd Hilow-logikk, hvor man egentlig skal spille lowen, så var, han skippet Rassen og tok Stødden i stedet. Det ender jo ofte bra når man skuper de spillene, så ja. Det ble jo en veldig stor pott med dere i akkurat denne runden, som var med å definere veldig mye av utviklingen videre her. Hvordan føler du at denne dagen har gått for din del? Jeg er fornøyd med spillet mitt, så ja, jeg har ikke skjedd noe eller fått noen oppdateringer på hullkortet. Ja, jeg har ikke fått det da. Da ble jeg bløffet av, så, men det er vanskelig å spille perfekt. Så, jeg føler ikke jeg kunne gjort så mye annerledes. På slutten så går det liksom ikke min vei i den potten. Er det frustrasjon nå, eller er det glede? Litt skuffet, ja. Men, altså, det er en fin plassering, men ja, skulle jeg gjerne ha satt igjen. Og hvis man er litt skuffet, litt frustrert etter å ha røket ut helt mot slutten, hvilket spill er perfekt å sette seg ned og spille da? Ja, da blir det PLO da. Det er helt korrekt, og hva er det som starter akkurat nå? Ja, den har jeg startet, så jeg skal ned i kasjeren her nå, så blir jeg opp og ta nytt lodd. Hører vi det? Pot Limit Omaha. Det er ikke anbefalt for å komme seg av tilt, bortsett fra de gangene du har cashet ganske bra i turneringen før, da har du råd til det.